vil gjerne fortelle litt om Jehova. Jehova har tenkt å opprette et rike uten smerte og lidelse. Hei, hva er det? Jeg vil bare fortelle litt om Jehova. Jehova vil opprette et rike uten smerte og lidelse. Men for å komme inn i det riket, så må vi vende om fra synd. Ikke lov å fylle det riket ditt. Det er ingen som har sex med en av samme kjønn som kommer inn du, i riket. Veldig hyggelig å snakke med deg. Men gjerne noe annet enn Jehova neste gang. Hvis du skal få mennesker til å ønske å følge Jehova, så må du stråle ut av glede når du forteller om ham. Frelsen, Eva. Det er det aller viktigste vi mennesker har. Og for at noen mennesker i det hele tatt skal slippe inn i Jehovas rike, så må vi ta kontroll over all synd. Er du på vei vekk fra Jehova? Her er nærmere oss. Jeg hører ikke hva du sier. Du må komme nærmere. En dag skal Jehova opprette et rike uten smerte og lidelse. Og han vil at vi alle skal ta en del i det riket. Men for å komme inn i det riket må vi... Hvorfor gjør du dette mot deg selv? Hva mener du? Nei, altså, alt dette tullet om Gud og hans regler for hvordan man skal leve livet sitt. Det er jo latterlig. Jeg har ikke lyst til å gjøre som du vil. Ingen regler. Aldri kunne tilfredsstille deg seksuelt, sånn som Satan kan. Tre typer mennesker. Nummer én, det er de som tenker at Satan er en mytologisk karakter. Nummer to,
det de som ser på Satan som en frigjøringshelt. Og så er det nummer tre. Det de som tenker at Satan er selve ondskapen og frykter han. Det er meg. En trea? På vei til å bli en toa. Vi har fått besøk. Du må komme inn og så hilse på. Hvem er det? Det er en som vi har vært på besøk hos. Hun vil gjerne lære litt mer om Jehova. Jehova. Ja. Du kommer snart. Emotions, voices, voices, rolling away. You don't know what you're doing, bring all your mind.